Tror det ble bedre nå. Det virker i hvert fall sånn. Ja. Da har jeg også tatt et main mission oppdrag. Tenkte det var greit å komme litt videre på det. Hvor vi kan lande. Det samme med det, vi kan lande hvor vi vil. Nei, stopp, stopp, stopp. Drug it on. Søt, men ubrukelig hund. Person var det veldig sakte. Sakte uansett, ja. Ned, og så er det en annen vei. Kommer forbi han da.
uten å møte på. Genialt da, bare begynne å hacke, så kan du bare fly rundt da. Det er masse annet, du trenger ikke å stå i det. Time to go. Ok. Til å stikke her. Helikopter, helikopter. I took out the radar. My family is lucky to have you around, Danny. When you stab Jose in the heart, give it an extra twist for me. Jose. Har du lyst til å ta den der? Mest fordi at den er helt alene og ute på en øy og alt det der. Er dette en base det også? Som man kan ta over? Riktig. Åh, man kan skyte! Åh, det visste jeg faktisk ikke. Det gjør man med shift. In a cave. Hadde jeg lest den her? Jeg visste jo, det var lenge siden, men... Just come, okay? Got an emergency, medical. Sort of. Medical, mechanical emergency. Oi, hva da? Det er en sånn krukke her. Hopper ut der han lander etter seg. Thank you for this, Benicio. Hva vi får når vi har tatt alle krokene. Og vi kommer ut da, så det ikke er liksom sånn at ikke vi kommer ut. Fortell meg om... Oi, oi, hva skjer da? Jeg skal ta med våpen. Combat? Hva da? Hva er han der? Shit. Han er ikke skulle skyte det. Det er en supply drop på vei, Danny. Beat the army to it, and the supplies are ours. Thank you. Hvor i alle dager ble det her helikopteret mitt, ja. Må vi se det her. Da må vi vente den der og se ut sånn da. Ok. Oi. Oi. Vi hadde ikke mye, da. Oi. Det er hva her, ja. Bare høre neste supply, hvor den er. Tok vi den, ja. Der, ja. You! See, you! What can you tell me? Danny, the army said... Oh yeah! 100% success. Yeah, ship up. Ja, jeg må ta opp tre oppdrag. En lost. Oi, oi, oi. Vi prøver.
Yes, ingen låst dörr var. Ah, det är sommaren gör nu. Claim reward. Och där kan vi ha tre. Kult. Där. Improvement. Ah ja, de tar en timme för de är klara då, eller? Till... Why don't you go introduce yourself? Thank you. Ska vi köra där? Var är den där? Där. Det var inte lätt att köra nu. Dyra. Jag ska lära mig styrningen här. Ska vi se här. Här ligger en vit äska. Väldigt vanskelig att styra. Här ligger en vit äska. Oj, det är ju en sån oljeplattform. Den var det. Jag får håpe det inte är egentligen i storyn då, att vi ska göra det senare, för då må vi ju göra det två gånger. Bara för det är så rastlös. Åh, dæven! Hva skjedde der da? Jeg prøvde å skyte. Så vi starter ut i vannet nå. Nei, helt tilbake her. Jeg skal begynne å lese den beskrivelsen da. Nei. Hvordan bruker jeg de store skyterne der? Ah, X. Blurry på det där för se, så beklagar det. Inte sån här för mig. För main channel. Near that oil rig off the coast. Any advice? Yeah. Try to keep damage minimal. The less the supply is well blown up, the more oil for us. Okay. Right. Thanks. Oh, det är en ting vi ska ha. Det är någon banditer här. Vi må spotte her nå. Hey there, watch my spot. Er det ikke ned der?
Oi, oi, oi. Nei. Må følge med. Nei, det var ingen som hørte det, vel? Hele jævla... Hei, hei. Alle pære. Det här är inte så bra. Det är bra nu. Och det är till så bra. Som den förra. Kommer vi nå här. Här vi var i stad. Så glad jag inte att se stigen ut. Där. Visst är det då? Ja, det var en vanskuter här. Jag kan bara ödelägga den. Var det alle folka? Hva var det vi tok av? 5-6 stykken, og så var hele driten min. Det var ikke rar greiene.
Oh, I don't. Det var sånn, jeg skulle tagge over, men det var ikke rart jeg ikke klarte å se det helt så lett da. Da det jo bra at det så hvit butikk på den. Hvor er det noen del bugs jeg spiller her? Om Ubisoft jobber med det. Kanskje bare hvis det sånne store feil. Om spillet ikke funker så mange prosent. Da. Hello? Hey! Hello? Alejandro Berelison, if you know what's good for him. Sånn, da vi den. Det ditt da, altså. Ja, men da gjør vi det. Skal vi kjøre. You got something for me? Danny, Army set up a checkpoint and it's becoming a pain in the ass. Clear it, and we can all breathe easier. Gracias. Egentlig så skulle jeg vel hatt sånn sånn ugle, vet du. Eller ørn, eller hva det var. Jeg hadde før. Far Cry. Den får en trippel. Coño. I hear roosters. This must be the place. Hvor brenner det så, eller? Coming with me, Chicky. I better smash the rest of these eggs, though. Mitt lag, så må du jobbe med å hjelpe til også, den tigri. Eller tigrin. Da går jeg med pistolen, ikke? Ja. Det var bra. Oi! Ja, bye bye, birdies. Da drømmer man den gassen da. Nei, blir bare slått ut. Jeg skal knerte resten en gang. Står det der, 29 av 49. Jeg bare gikk opp her og tok de også, fordi... Move!
in here. Or not. Go get them. Did you learn? Oh yeah, Vada. Amico Graham. Amico. Safe and sound. A friend, different story. All for him. Conyo, he was a good guy. You sound heartbroken. What's the deal with this egg, Elvis? Everybody in Yara's got a side hustle. Look, fighting's expensive. Don't worry, okay? Just get back here. Okay, combat, yeah. Sånn, da var det ikke mye combat igjen. Hey, look, it's Danny. Jeg ser det her. Wonder if the birds are good. Yo, for real? Fuck yes, papi, fuck yes! So listen, you did the right thing. We're gonna give our friend a nice funeral. And this egg is gonna go where it needs to go. And those nasty ass birds are still out there. So you know, watch yourself, huh? You're the realest, puppy. Yeah, like that. Over easy. Akkurat her så det ikke så heldig, men det sånn. Se på det veggen her. Ekte og ekte. Pent ut da. Hey! Hey! Cutting off one of our supply routes. Taking it out would be a big help to the cause. I appreciate it. Og fly. Nei, men... Alle dager... din idiot! Dumme, dumme tiger! Hadde egentlig vært bedre å ha hatt en... Har du nytt oppdrag nå? Tell me what you know. Heard rumors of some gear left by soldados at Casa de Lodos residences. Ok. Might be worth checking out. Gracias, gracias. Pressure hunt, ja. Ok, du går til venstre, du. Da flyr vi opp og sånn, ja, da. Og da ble det den der... Der nede. Da flytter ikke den RPM-en på seg. Der, det var den igjen. Jeg tar forresten igjen. Inne på. Join me up top, hero! Today's the day. Meet my new baby, Diesel Daisy. Feed her gasolina and she gives us diesel. Mixed with the foam
And we got napalm, baby. Napalm. Going to light Jose up so you can see his ass from space. Open up her valves and let's see what she can do, huh? Be gentle. She's nervous around strangers. Yes, I like it, I like it. That's the way. Pressure's rising. Get the other valves. Working on it. Det här är... Nej, kedder du? Åh! Jag glömmer folkens. Det här är möjligt. Bara kedd nå. Den är grön då, men... You need help, Philly. Tom, det var det jag prövde på, men ja... Philly stuff on his work table. Philly! Yeah, Hiro! All your stuff! Why is Daisy wearing an IED? Sometimes we gotta hurt the ones we love, Hiro! After, she makes some napalm for us. But first, I gotta fix her. With a crockhead? Yeah. He fires off the Philly Magi. That's my Daisy. True love. Oj, vi blev angreppet. Lagt unna, eller hva skjer? Tigre.
taking it. There we go. Kan ikke gå oppover på der, da. Greit. Hvor det han kommer, da? Der. Gå da! Det var en god del bugs her, da. Åja, han sitter i bilen. Kanskje få heavy ammo. Ta han da. Får han bak. Kom igjen, Tigri, ta han da! Ja, ta den siste, så ser jeg på film. Tigri. Take care of this old Daisy. Don't let these dirty soldiers put their hands on her. Oh, for vi krokodille hjelmen. Kiss Daisy goodbye from you. Ay, coño. Coño, allez. Daisy's. No, stop. I want to remember my Daisy the way she was. She loved you. Only had good things to say. Okay. But she didn't die for nothing. She blessed us with gallons and gallons of her sweet, fiery sweat. And we're going to rain that sweat down on Jose and wash him melt. If only Daisy had lived to see it. I know. I'm sorry you lost her, Philly. She's a machine here. Don't be weird. They come on, Zoom. Yeah. Okay, let's go deep. Oh. Oye, Danny. Billy, it's done. Daisy's. Normally, I wouldn't. All the hair, or the. Normally. I want to remember my Daisy the way she was. She loved you. Only had good things to say. Okay. But she didn't die for nothing. She blessed us with gallons and gallons of her sweet, fiery sweat. And we're going to rain that sweat down on Jose and wash him melt. If only Daisy had lived to see it. I know. If I was not going to hurt a net to pull the machine here, don't be worried.
that. Bomb operation complete. Back up, 13. Hey, welcome, Fini. Hiro! I hear you and Chorizo are getting along these days. That's good. Oh, vi beholder krokodille huet. Listen, you got important shit to do. Grab me a military plane, okay? Air bases are full of them. Oh, and a pitching machine too. Like the ones at Baseball Diamonds? Anything else on your grocery list, Philly? Can I grab you some cervezas, maybe? I'm already drunk on inspiration! Just watch out for those anti-air guns when you're flying. Unless you want your ass shaved from underneath. Fly ball. Oh, we just got a noodle. Fly ball. I have got circa. Nice. Prøve en airdrop, så kan vi bare fly bort til oppdraget. Det prøver å gå. Kanskje idiotisk. Ja, må ha litt action da. Her har vi det kortet. Skal vi se her. Det en du til her. In the Philly magic. Neste ting der og der. Sett så... Prøver en airdrop til. Det er kult. Hvis jeg gjør det. Det vins ut. Bare ferdig med oss. Her jeg vel før. Sånn, sånn.
Good man. Och sen landar vi. Nu finner vi snart ut, tror jag. Kontroll. Mindre gas. Vad har vi som cirka rätt då? Åh nej. Åh shit. Vänta. Nu är vi igång igen nu. Åh kom igen. Jag hade den ju perfekt ju. Nej. Kutt ut. Ska vi se. Vad fan är detta så vanskeligt? Det är jag som tänker fel. Nå er det bare krøll her. Akkurat det her synes jeg mye lettere på konsol. Eller kontroll da. Vi tar den sånn, så svinger vi sånn. Det er greit nok. Skal vi snu litt her da. Så är det att vi landar där. Ska vi se. Jag tror vi tar den hit först. Där. Då fick vi den faktiskt. Har vi rigga? Ja, där. Och då är det lätt. Nej. Nej. Kör du pent och rolig med så. Man har in vingarna där. Det var stopp filmen, ja. Eller start filmen. Uff, det var stress. Beautiful hero. Time to walk the Philly magic. I'll see you back at camp. Det är mer flyring som är kopplat till en kontroll, ass. Danny, we've picked up some intelligence on Jose. I think he's starting to crack. So things are going to get crazier. Just what I need. Just keep up the pressure. I'm heading back to the Monteros farm now. See what I can do. There's always something to do on a farm, Danny. Nice try, Clara. But you're a city kid, like me. Danny, we need you back at camp. What's going on? We need to figure out next steps. I'm on it. See you soon, Espada.
Nå, folkens, nå er det middagstider, så da... Da sier vi takk for denne gangen. Takk for nå. Så får dere ha en fin dag videre. Jeg kommer til å gjøre sånn at de her blir publisert i natt. For at de skal rekke å få... hva heter det? Jo, få lastet opp til YouTube og fått litt HD-grafikk og litt sånn. Så... Ja, kanskje det er i morgen dere ser dem, eller kanskje det er i natt til og med. Men jeg håper dere koser dere og synes at det er koselig å se på. Og fortsette med det. Så ses vi i neste filmmøte. Bare ha det. Ja. Yes, takk for nå. Ha en fortsatt fin kveld videre. Ha det.